En ringperm er genialt med plast, metall, kanskje papir inni her, altså papir inni permen, altså ikke papirer som er lagret i permen, men papir i permveggene. Nei, i all verden så vanskelig det her ble. Men uansett, plast kan ikke brukes i en ringperm. Det går ikke. Det blir til mikroplast, sånn som her. Det er tydeligvis to typer plast. Den her gjennomsiktige har da begynt å bli sagt til seg selv at nå gidder jeg ikke være det menneskene har lagd meg til å være. Jeg vil bli til mikroplast. Det samme vil skje med den andre typen plast, men det er et tidsspørsmål. Og om den ligger utendørs, for eksempel. Den her har ikke vært utendørs, men plasten, den gjennomsiktige, blir til mikroplast likevel. Så, hva kan vi gjøre? Vi må lage ringpermer av et annet materiale. Jeg er så gammel at jeg husker at det var papp. Det kan jeg huske. Det er ingen verdensgrunn til at det ikke kan være papp igjen, eller noe treverk. Så, det er det som er å si om en ringperm.